that's how it is and that's how it goes. Mitt navn er Norvin, og jeg vil ønske deg hjertelig velkommen tilbake til Zoen, folkens. Det er veldig hyggelig å ha deg tilbake her nå. Som dere sikkert ser, så er jeg nede i gruvene. Jeg er nede i min ravine, som er, ja, som jeg bruker å mine litt ting og tang her. Jeg har også fått tak i en del cobblestone, fordi at jeg nå, folkens, skal ta og bygge et nytt hus. Men, så var jeg nede her, og jeg fant en del, jeg skal liksom mine til cobblestone. Men jeg fant ikke bare cobblestone, jeg fant også en del diamanter som jeg skal plukke opp her nå. Så jeg tok meg min Fortune 3 pickaxe, så skal jeg bare springe og se om jeg finner diamantene. Hvis det er dem der, tror jeg. Det er dem her, ikke det? Jo, det er dem her. For jeg fant dem her i alle fall, så det var kjempebra. Jeg skal ta med dem her, for diamanter, det er noe jeg for så vidt også trenger også. Sammen med redstone. Jeg tenker at vi skal ha god bruk for redstone i fremtiden nå. Jeg tenker at redstone kan komme og bli ganske godt brukt. Sånn, da får jeg tatt med det, og så er det sånn lava her, og så vet jeg at det er en inngang eller en plass. Det er en cave som jeg har veldig lyst til å utforske mye mer, for det var faktisk en ganske stor cave, og jeg tror den inneholder veldig mye mineraler som jeg har veldig godt av å finne. Som er inn her, ja. Og så plasserte jeg selvfølgelig torches her. Så jeg har vært litt off-cam, som leder meg opp hit. Så enda med redstone, skal ta med alt det her. Jeg ønsker å ta med egentlig alle ressurser, men jeg tenker at alt det her kan jeg ta senere en gang. Masse torches som dere ser, og her var diamantene ligger, vet du. Super, for etterpå så skal jeg ta og så bygge den i huset. For, i forrige episode, folkens, i forrige episode av Zoen, så snakket jeg litt om dere. Om hva jeg ønsket å gjøre på litt fremtidig. Litt sånn fremtidig sett på Zoen. Det jeg gjorde det. Skal vi se her nå, skal bare se om jeg har noe lykke, kanskje om jeg finner noe her, en lapis, kan ta med det, trenger jeg også for så vidt. Om jeg har noe lykke og kanskje finner noe mer diamanter, for nå har jeg allerede 21 stykker, det er jo supert. Jeg trenger ikke så veldig mye mer iron egentlig, men jeg kan ta med det, sånn at jeg bare har det. Jeg har veldig masse iron, og jeg får aldri nok av iron, men ja, ok, det var ikke så veldig mye mer spennende her, det var ikke det. Sånn lapis, lapsuli etter vel. Og så kan vi egentlig bare gå tilbake, og så er vi snart opp til overflaten, hvor jeg skal fortelle litt mer av hva jeg tenker. Så begynner det nærme seg til at jeg kommer opp her nå, kommer opp av Ravimi, og da skjønner dere å se noe her. Og da ser dere det med en gang at huset mitt er bort. Jeg har revet ned, det har jeg gjort. Jeg tog det revet ned med, jeg ble ikke fornøyd med huset. Stort, fint hus, men det var ikke min stil, og jeg føler at det blir vanskelig å følge etter et sånt design, når det ikke er liksom, når det ikke er meg, og når det kommer til bygging og Minecraft, så ønsker jeg å gjøre denne stilen her mest mulig til min byggestil, på hvordan jeg ønsker å gjøre ting, ikke sånn inspirert sånn sett på hvordan jeg ønsker å gjøre det. Jeg har også satt noen lyktestolper, som jeg synes passer veldig fint, og det kommer til å presentere garantert i byggestilen som jeg lager nå. Så det blir kjempebra. Her er alle materialene. Trenger selvfølgelig ikke alt sammen, trenger oak wood, trenger cobblestone, spruce. Trenger en del her også, så det blir kjempebra, så tar vi noe med cobblestone her også. Så det blir egentlig konge, jeg gleder meg, vi skal ta og starte på huset nå. Så får vi se hvordan det blir. Jeg skal legge fra meg det jeg fant nede her nå, i hula, 22 diamanter, kjempebra. Lapis, redstone, herlig, vi er på å kjøre nå, ikke da? Det her også, inn med det, og så ut med cobblestone. Og så starter vi vel på huset nå. Dette, folkens, det kan bli bra. Dette kan bli bra. Jeg gleder meg til 1000 på å starte i gang med huset her nå. Trenger jeg i alle fall litt mer glass. Ja. Jeg trodde jeg kan ha det. Nei, jeg kan ikke ha det. Jeg må ha det andre veien. Jeg ser det nå. Det går ikke. Jeg har tilpasset fjellet som er bak her også, til at det skal være andre veien nå. Så det går ikke. Jeg må ha det andre veien nå. Det går liksom ikke der, nei. Jeg må ha andre ben. Jeg tilpasset jo den her fjellet bak her, eller ikke fjellet, men den lille klippa her, til at jeg skulle ha huset denne veien her, ikke denne veien der. Så det kan jo egentlig bli ganske bra. For da i alle fall, skal vi se, nå må jeg kjøpe nytt. Da blir det for her, hvor en blir. 2, 3, der, 1, 2, 3, starter vi her også. Det var 2, litt for snar der. Skal vi se, må ta det litt med ro. Bare 2 jeg skulle ha, var ikke det, det var 3 jeg skulle ha. Dette blir feil, Fredrik. Nå blir det feil igjen.
Der. Sånn. Nå blir det riktig. Supert. Det blir riktig nå. Nå vet du, nå er vi back on track, folkens. Nå er vi back on track. Tre. Så må jeg bare fylle ut og fylle inn og hele pakka her. Sånn at det blir bra. Tre. En, to, tre. Det blir tre, og så... En, to... Ja, det blir liksom... Det blir riktig. Det blir det. Problemet her... Det er at jeg må flytte den her litt lengre, så den skal ha en vei ut her. Den skal være en vei her, sånn dere. Men nå gjorde jeg ikke det riktig, eller da? Nå gjør jeg det feil. Fredrik! Jeg er jo feil her, folkens. Jeg er jo feil. Jeg er jo feil. Det var ikke overhovedet ikke riktig det her. Du vet du, nå tuller jeg bare, altså. Nå tuller jeg. Altså, nå ser jeg at jeg må ha det andre veien. Nå, altså. Bojaka. Sånn. Altså, jeg gjorde riktig første gangen. Det er det som problemet. Jeg gjorde riktig første gangen. Herre Jesus. Dette var fløtt. Dette var litt kleint at jeg gjør. Det går bra. Det går bra. Viktige ting i livet, det er å ikke være redd, eller ikke være redd for å gjøre noe dumt. For det er ikke jeg. I alle fall nå. Sånn, ok. Der. 1, 2, 3. 3 på siden her. 3 der. Og der. Da, vet du. Da har vi den her. For da blir huset vena her, vet du. Da blir den bra. Herlig. Det er kjempebra at endelig så ble jeg enig med noe. Men jeg må flytte den her. Kista selvfølgelig. Ja. Struggles. For kista. Plasser dem her. Plasser jeg selvfølgelig feil. Og da er vi å kjøre. Og da starter vi i hvert fall. Da starter vi. Spruce wood. Walk her. Den. Det vi skal ha. Mat trenger også litt trenger nå. Men det var ikke Dark Rock jeg skulle ha. Det var den her. Ok. Fordi. Det huset her. Her blir jo alt for fronten. Så her trenger jeg noe sånn her. Det jeg trenger er et inngangsparti her. Og det må starte herifra. Tenker jeg. Det må starte herifra. Det må gå såpass så langt. At jeg kan starte opp her. Fin, det er en veldig fin start. Jeg tror kanskje jeg skal ta flytten en lenger inn. Sånn. At det blir... Det blir i alle fall å gjøre det på måten her, da. Ok, det blir sånn her. Veldig bra. Veldig bra. Veldig bra, veldig bra. Vi gjør selvfølgelig feil igjen. Mye feil i dag, altså. Mye feil i dag. Der. Sånn. Herlig. Da er jeg for så vidt enig. Det er jeg ikke. Tulla. Hva har jeg gjort feil nå? Fredrik, du gjør så mye feil i dag. Åh, du er så... Hva er det med deg i dag, Fredrik? Ok, vet du. Det går helt fint. Vet du, I don't really care. Vi kjører på med den her. Vi kjører på... Vi tar oss og gjør det. Nå bryter jeg meg lenger. Nå kjører vi på. Vi tar oss og gjør det. I don't care. I don't really care anymore. Fordi at jeg må jo ha plassen her. Jeg må ha fences oppe her nå. Og jeg skal også ha... cobblestone, slabs og walls eller pakka. Dette skal på en måte bli gjæret til kjørplassen. Jeg kan ikke ha den så tatt inn heller, for nå ser jeg også at det er feil med en gang. Er det jeg som ikke fungerer i dag, eller hva er det som skjer i dag? Det lurer jeg på. Det lurer jeg virkelig mye på i dag. For det blir her. I starten. Den skal være tre lang, Fredrik. Ikke to. Det er bare at jeg tror kanskje jeg lager det huset her litt større enn det egentlig er. Hihihi. I. Men.
den skal være. Da er det terrain her, toen der, og da er vi på rute. Kjempebra. Da er vi på rute. Den skal i hvert fall her. Den skal lenger opp. Den skal lenger opp. Den skal der. Der, der. Torches på toppen der, som jeg har her. Og så var det mer spruce jeg trengt. Torches på toppen. Rett og slett med lykta mi. Den må jeg kanskje flytte, ja, takk. Siden at det må jeg ta flytte litt rundt, ja. Flytte den bort dit. For den ble ganske nære nå. Den ble veldig nære. Men der i alle fall, da har jeg i alle fall laget her, og så er det til gjære jeg skal lage. Eller gjære og gjære, det er liksom... Det jeg må lage... Der. Jeg må prøve å få et veldig... Ikke, jeg må prøve å få et litt mønster på det. Ikke sånn at det blir så skikkelig plain, men at det må bli... Jeg må få litt mønster. Sånn, så det ser liksom ut at det her er... At det her er... Et, liksom et gjære. Det blir jo forferdelig vanskelig å forklare nå. Hvis jeg tar og putter heller et fence der. Nei, det er ikke fence, Fredrik. Det er en stair. Nei. Så blir det også her. Putt en der, og en opp. Sånn. Eller jeg kan jo ta fort, så bare putte et to kobstermål her også. Det fungerer jo det også. Det gjør det. Der og der kanskje. Da får jeg i hvert fall liten gjennelse på det. Ok. Så da er det, har vi kommet oss så langt, til at vi kan faktisk ta og begynne å begynne med veggene. Den skal være trehøy. Dette er ikke veggen da, selve veggen. Dette er mer, dette er mer, altså grunnmuren, kan jeg vel si. Dette er mer grunnmuren i veggen. Her, så tar jeg bare opp. Ja, vet du, jeg er fornøyd med at jeg har den sånn her. Jeg er fornøyd med å ta den der. Og så plasser vi en spruce der igjen. For at det er sånn her den blir i alle fall. Så trenger jeg større spruce. Jeg har ikke den, nei. Nei, det var akkurat det jeg tenkte meg. Da må jeg lage det. Der. Nei. Fredrik. Der. Og sånn. For det blir i teorien en ganske svært hus det der. Eller det samtidig blir kjennet oss et ganske stort hus. Gjør det. Jeg har ikke noen sånn spesiell måte på hvordan jeg ønsker å lage det huset her på. Jeg bare tar egentlig alt sammen på feelinga. Jeg har ikke noe spesiell mønster eller noe sånt. Så det jeg gjør er at jeg gjør sånn. Prøve å få litt mer, at ting ser litt mer ujevnt ut. Det der så ut som noe, det så noe helt rart ut. Det så tett ut, det er ikke bra. Der. Der. Og sånn kanskje. Fungerer det? Fungerer det her ikke? Så tar vi og tar det sånn da. Ja, det fungerer. Jeg tror i alle fall det fungerer. Det ser i alle fall fett ut. Og det er veldig viktig at du gjør. For ser det ikke fett ut, så blir ikke det fett. 2, 3. Jeg skal i hvert fall ha et vindu her. Og her ser du at vinduet blir sånn her. Og så må jeg også ha litt mer detaljer på det. Og da funker det egentlig ganske fint at jeg bare kan ta og slenge opp en slab og en sånn her. Så får du en veldig fin detalj på det. Veldig, veldig fin detalj på det. Kjenner kanskje, det blir bedre ut når du får line opp det her, alt sånn her, så klarer det samme her også, men det blir ujevnt her og her, og så blir det et veldig fint tak, og jeg gleder meg veldig masse til jeg har fått fortsatt med det her. Det gjør jeg, veldig fin inngang, jeg digger inngangen her, den blir liksom, den blir rett på, liksom. Den blir liksom, jeg trenger ikke å gå noe langt, den kan bare gå rett inn, det blir det, og den er såpass nærme veggen også, så den er liksom, den passer akkurat perfekt. Så det huset her tror jeg kommer til å passe meg veldig, veldig bra.
Det kommer ikke til å bli et hus hver samtid, og det kan være til å dekorere det sånn en gang. Det kan godt være. Men jeg tenker heller at jeg skal bo under bakken, for jeg har ikke så veldig lyst til å bo i hus. Siden at hvis jeg bor under bakken, så har jeg så mye muligheten til å gjøre så mye annet. Det har jeg. Men det blir i hvert fall sånn her det kjennes da. Så jeg må ta og fylle her ut i en episode. Så da tenker jeg at vi tar og avslutter episoden for denne gangen. Det blir mye bedre hus nå. Det blir det enda for at du gjør ferdig hele huset også. Så da må jeg si tusen takk for å se episoden her. Jeg håper virkelig du likte den. Så gjerne, ta gjerne og vis den støtte. Ved å klikke på en tommel opp. Gjerne også klikk på abonner-knappen. Ta gjerne og kommentere. Det har vært kjempekoselig om du kunne gjort. Så får du ha en riktig god dag videre. Det er en veldig fin dag. Så du får kose deg kjempemasse. Så får du følge meg på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat. Og så ses vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra. Love, love, love. I do love. Love, love, love. Uh-huh.